Det blir jo alltid litt søl med kattunger. Eneste utfordringen her jo det at denne kosten den morsomste leken ever. Ja da. Altså, det artig at dere springer etter den, men ikke holder den igjen. Det litt vanskelig å... Ja. Jeg tror dere skjøler med vilje, bare så jeg skal finne frem kosten. Det jeg helt sikker på, for maten dere står oppi der. Så hvordan den magisk har havnet her, det kan vi jo spørre. Ja, den var morsom. Ja, nei, vet jeg ikke. Nei. Du blir vaskekjerring? Ja, se alt det der. Ja. Nei. Nei. Johan, hjelper du meg med å tømme oppvaskmaskinen, eller? Ja. Men nå som du har tømt den, kan du ikke fylle den da, please? Ja. Inspisere. Ja. Det god, gutten. Se her. Du har et sandkorn. Ja. Sånn. Fine totelotter, ha? Ja, hei. Det god, gutten min? Ja. Liker dere å kose dere? Jeg kan jo aldri garantere for noen defekter på kattungene. Så det bare sånn de laget, dessverre. Det ikke noe jeg får gjort med. Sant det, Jakob? Hei. Det godt at folk skjønner at dette et køsystem. Han står bakerst. Ruby håper på nummer 2, men det fra Fenrik som kommer til å snike seg inn. Nom-nom! Det var godt med kveldsmat.